Nu ber til at suttja hver flogførende tja atlandsfløye til ein og hverja tøy støtt ta de av fløye. Føroyskum Radioamatørum har sett opp eina skipan som gjør Hetta møguleika. Hetta et samstarvi vi svenske heimasíðuna flightradar24.com og Radioamatørum. Men flogførene jo ikke bare av teltene. Hever du en smartphone eller iPad, først du flogførene beinleis inn her. Nek flogferðslan vær okkara leier, stettna parsten i det. Ja, nu nek flogfører så kjenner vi. Vi har 5 beinakos i Føroyum, 6 kanskje, og 2 norra på reisene. Førre flogfører vist, og det ja. Ja, det reier. RC 433 som avveislet Føroyar nu. Og hun var stor nu setna parsten i hølen og ikke radioamatøren i havn. Han verer makkarser eller så. For første ferie ber til å suttja flåførene til atlandsflå koma og færur vavn. Her atlandsflå har vi vakar. Lille kjeppande havn, RC 470. Jeg suttja flåfør og hesi heimasíðuna langt sur i Europa ikke snakka nytt. Men nu førska loftrum i eisne vi. Et flåfør har vært noe sender som sender posisjon, og fer, og hatt, og annet tulligt ut. Og til det signalet så vi teker nyer, og sender vågar yvir til Svørj, til det som har skipan. Antennan ser ikke ut av nekvål. Det enda lukla antennan som stender her oppe, at frekvensen veldig høyere, sender opp 1000 megahertz, at du ser man ved antennan så veldig lyd. Men hadde nok til å søtja helt nye til Kjetlandsøtjane. Altså, et flogfør til SAS, et Airbus A330. Olaur Fredriksen ivast ikke i at áhuga for å fylgja vi føroysku flogføren og være store. Det forvisst litt og Føroyum. Vi vil jo også vite når folk kommer hjem og lente flogfør, flogfør færgeste, det tar ofte løterne som er nede. Så nå sitter du og hikker, du sørst hver flogfør, dreier det, eller flyter rundt om vågar og... Nei, jeg tror aldri jeg vet du. Så han har fått at det han. Snakk flåfør det. Men det ikke nøyut å sitte vid teltene for å suttja flåførene. Det når vi suttjar opp strikan som er her oppe, hadde at det fra Turkish Airways en annen. Så vi har vært til Chicago fra Istanbul. Her suttjar vi reivna til flåføren som fer til Billund til Vavon. Så kan du ha kjøpa en apps til dina telefoner, det er smarttelefon, iPhone eller hva det skal være, iPad. Hver ut to sørst flåførene på samme måte som i teltene, men kan du ta telefonene og peikene opp mot luftene opp mot flåførene som du sørst, og først så vite hva det er for en flåfør. Nå har vi en flåfør som vi er Istanbul stender, og vi er til Washington. Og fjærstøvene 35 kilometer fra åkene løpende. Nu hører enda skipan kort i Atlanta. Har det finnes noen reaksjoner? Jo, det finnes jo flere reaksjoner, og eilig fra auto, fra taxasjåførene. Hver du tar takka fyri og sier at det var kjær kommer til heimen. Så nu så ikke der om flåfærre. Og så lengt flåfærre kommer, om flåfærre lenter eller noe av det steg etter. Og andre som kanskje skulle flåvødlene henta sine kære, og teikon så eisen hitjene heimasíðuna her flåførene kunne suttjast. Heimasíðan eiter www.flightradar24.com. Så fikk vi til vi.